Høyre 100. Her var det vi fikk så jævlig. 100. 3 venstre pluss 150. Jeg tror det er noe opps der også. Ja, men jeg tror vi kan ha ganske draget her, skjønner jeg. Ja. 150 her. Varsel trekant igjen. Ja, der, der er MK1 her. 4 høyre på krøn. Omgående 4 venstre. Sykast jeg har vært med på. 4 høyre på krøn. Det er det fineste. Kort 4 høyre, Hornhold venstre er borte. Hornhold venstre. 4 høyre, omgående Hornhold høyre. Hornhold, lang Hornhold venstre med bru. To høyre. 4 venstre. Se gutta flyet. De kommer til å være på Sokndal på halvtid. Kom igjen, ta det med en gang da. Rune Mossing, dette her er da ditt, jeg vet ikke hvilken bil det er. Tre høyre lang. Tre høyre i veidelet.